Hei, velkommen til denne tredje videoen, der jeg vil ta for meg energihealing som en del av Intuitive Coach-utdannelsen og Livets Mysterieskole. I denne undervisningen vil jeg først gjøre en del forklaringer og hjelpe deg til å forberede og gjennomføre en healingsseanse. Deretter går vi inn på det å åpne opp dine synske og intuitive sanser, slik at du lettere kan se og sanse hva som foregår i klienten. Og så går vi inn på selve healingmetodene. Og dette innebærer for det første det å jobbe med energifeltet rundt oss, som kalles også aura, og også balansere opp ting der. Og i denne sammenheng kommer vi også litt inn på Inka-tradisjonen, som har jobbet mye med dette her tidligere. Videre går vi inn på da healing med bruk av hendene, som er den mest vanlige formen når folk tenker på healing. Og så fortsetter vi videre med intensjonsbasert healing, som går på hvordan du kan få til endringer både i kropp, sinn og energi, gjennom en klar og tydelig og spesifikk intensjon. Så går vi videre på energihealing med bistand, det vil si at du kan få bistand gjennom theta-healing, blant annet, eller gjennom energihealing med bistand fra andre vesener på andre dimensjoner, hjelper og så videre. Og så vil jeg ta for meg konkrete andre healingmetoder, og hvordan de eventuelt jobber da for å få til endringer og en healing i mennesker, eller i oss selv. Så dette er en del av Intuitive Coach-utdannelsen og Livets Mysterieskole ved Norsk Senter for Bevissthet.